med mange forskjellige folk man møter, og så blir det noe. Jeg har sex med en drage senest i går, faktisk. Så, ja. Oi, wow. Det er ikke sånn man gjør hver dag. Nei, jeg gjør det hver dag. Ja. Sex i spillet, så kan jeg lage en profil til deg. Så kan vi pule en drage sammen.